Jeg har valgt å studere folkehelsevitenskap på UiA, fordi vi lærte litt om dette på sykepleien, og jeg synes det virker skikkelig interessant å lære om hvordan vi kan påvirke befolkningens helse til å bli enda sunnere, så vi kan leve enda lenger i Norge. Det var skikkelig gøy å studere her. Vi har hatt kjempegode forelesere, og blant annet noen utrolig dyktige gjesteforelesere. Og i tillegg så har vi hatt et skikkelig bra studiemiljø, så det har vært helt supert. Jeg har lyst til å kombinere min bakgrunn som sykepleier med folkehelsevitenskap, så jeg kan være med å påvirke befolkningens helse til å bli enda bedre.